Nei. Han der med tanken. Ja, de gjør det. Det er ikke noe over det. Det er også ha-ha. Og vi skal starte med å trekke opp den kobbin her, som stender i midten. Den blir kallet sneisekobbin. Og det er imot den kobbin at hele mila er reist. Den her kobbin er 2,5 meter lang. Og så har vi stablet opptenningsmed slik at vi må ikke forstyrre den ned her. Smed han begynte å gjøre når det at paraffin begynte å komme. Den bruker litt paraffin innåt for å få tent lettere. Og så strøyer vi den nye først. Det som er viktig, det er å holde, det er å holde mila tett. Så derfor så har den liksom gjør å hele tiden, hele døgnet gått som med å syte for at, at den ikke feiler karsa. Det verste av hva som ikke skjer, det er at hvis dette er kvir, så da at den må ned opp med kjeppen. Ja, legg det der, så kan jeg bare pakke inn opp. Det vi ser her er noe så sjeldent som et levende kulturminne.